¡Ay! She like the way that I dance, she like the way that I move, she like the way that I rock, she like the way that I woo, and she let it clap for a nigga, she let it clap for a nigga, and she throw it back for a nigga, yeah, she throw it back for a nigga. Koreografien, hvor synkroniserte de var, energien deres, attituden deres og antrekket, og de var så sammenspilte med hverandre. Det var helt synssykt for meg å se på. Virkelig. Yes! Jeg ga gullknappen. Tusen takk for at du så på. Har du lyst til å se flere klipp, så kan du trykke her for å abonnere på vår YouTube-kanal. Men ikke glem å se hele episoden på TV Norge da. Eller du kan trykke her for å strømme på Max. Vi ses!